som er greit her, det er jo planleggingene som kommer inn tidlig som mulig. Og det å kunne tilrettelegge for arbeiderne her ute, sånn at de ikke føler at når jeg kommer på befaring, at det blir negative greier da. At de ligger på forhånd. Sånn at de får tatt og sikret dem på en god måte. Sånn at du ser her, med gjerdene som vi sitter opp før de går opp og arbeider. Vi sitter opp stille oss til de lifter og gjør arbeidet enklest mulig da. Sånn som når det kommer noe så folk og sitter opp stille oss, så er det viktig å sjekke det at han som sitter der oppe har da kursbevis og lov til å sitte der oppe. Hvis de lasse skulle bli stengt av en eller annen grunn, så har vi tatt av den grønne. Og da ser du skiltet der. Og da må den regodkjennes, så må gås over. Og så må det en ny signatur på før den kan bli godkjent igjen. Da. Før vi startet der, så satte vi opp byggegjæret rundt hele tomten. Låste det sammen med lås. Og satt opp elektronisk kjøreport, og vi har også en rondell, så du er nødt til å få registrert byggekortet før du får komme inn her. Da. Sånn at vi har jo full kontroll over mannskapsregistreringen her inne på bygget. Jeg har full oversikt over hvem som er her, hvor tid de har kommet inn, og hvor tid de har vært her sist. Min interesse er å vite hvem som er her inne i forhold til sosial dumping og sånne. Da. Hvis vi skulle være uheldige og få en ulykke, så er det i hvert fall veldig lett for arbeiderne å få tak i førstehjelp. Da. Der ser vi hjertestarter, øyekjøl, plaster, to fulle kasser med førstehjelpsutstyr, som er åpen for arbeiderne.